Da minstejenta vår var ca. 5 år, så vokste det fram en liten svull på håndflaten hennes. Den var ca. så stor som en ert. Den var veldig synlig og veldig i veien og ville ikke gå bort. Så vi gikk til lege og lurte på hva er dette for noe. Og legen sa at dette er det vi kaller for en ganglion. Den er ganske sikkert ikke ondartet, men den må opereres vekk. Han skulle bestille legetime til operasjon, og vi gikk hjem og ventet på brev med henvisning. Så var det en dag i denne ventetiden at kona mi oppdaget at denne klumpen var vekke fra håndflaten til datteren vår. Og lurte på hva som hadde skjedd. Og hun spør Kristin, hva er klumpen er vekke? Og da forteller datteren vår at hun og nabojenta hadde leket på rommet en dag, og så hadde de kommet på at nå skal vi be til Jesus om at denne svullen må gå vekk. Og hennes eksakte ord var som følger, vi bedde det til Jesus, og klumpen forsvant. Og det var jo en sterk opplevelse for oss som foreldre også, og for de barna som tok dette som nesten en selvfølge, var det mindre sensasjonelt. Både vår datter og nabojenta har vokst opp som misjonærbarn. Og det er nok gjennom den erfaring som vi fikk ha på misjonsfeltene for vår del i Indonesia, at vi har plukket opp noe med dette med å be for syke. Der fikk vi lov til å be for ulike typer sykdom. Vi fikk oppleve å se blinde for syn igjen. Vi fikk oppleve å se at mennesker, både voksne og barn, ble helbredet fra ulike sykdom. Og vi fikk erfare at mennesker som var besatt av onde ånder ble sett fri i Jesu navn. Og personlig så er jeg glad for at jeg har fått lov til å ha en tjeneste der dette har vært en naturlig del av min praksis. Å be for syke, salving og bønn er noe som jeg har fått lov til å praktisere mye. Og sett at Gud kan. Gud har makt til å gjøre under og tegn. Men det er ikke hele bildet. For jeg kan også vitne om mange, mange ganger der vi har bedt for syke, der vi har salvet og bedt, vi har tryglet Gud om legedom i vanskelige situasjoner for enkeltmennesker, og underet uteblir. Og vi står igjen med spørsmålet, hvorfor Gud? Hvorfor sier du ikke ja til dette mennesket sånn som vi ber deg om? Og vi tenker, hvorfor helbreder du ikke dette mennesket? Det er ikke tvil om at det er to grøfter som vi veldig fort kan lande i når vi snakker om helbredelse. Den ene grøfta kan vi gjerne kalle for den som er preget av frykt og usikkerhet, der vi er redd for misbruk, vi er usikre på hvordan håndterer vi det når mennesker ikke opplever å bli helbredet. Hvordan skal vi da forklare det som skjer? Hvordan skal vi på en måte rettferdiggjøre Gud, tenker vi kanskje. Og denne frykt og denne usikkerhet fører av og til at vi rett og slett ikke ber for syke. Og de som måtte ha nådegave, Gud har utrustet med nådegave til legedom, kommer ikke i funksjon hvis du vandrer i den grøfta, fordi de vil ikke praktisere det. Og ber vi ikke for syke, så vil vi heller ikke oppleve at Gud griper inn til legedom. Den andre grøfta, det er det som vi gjerne kan kalle for den grøfta som vil bli preget av herlighetsteologien, som ikke bare forkynner, men lærer at Gud har helbredet all sykdom. Det er en kapital som du har hos Gud, som du bare kan hente ut. Hvis du tror nok, hvis du overgir det nok og bekjenner din synd nok, så vil Gud gi deg legedom. Det står ikke på Gud, det er hos deg sperrene står. Begge disse grøftene er, som jeg sier, grøfte. Så er det en vei midt på, og det skal vi komme litt tilbake til helt på slutten. Det er ikke tvil om at i Guds ord så ser vi at legedom, helbredelse, under og tegn er et sterkt innslag, spesielt i Jesu gjerning. Leser vi evangeliene, Matteus, Markus, Lukas og Johannes, så ser vi de er fylt av at Jesus gjør under og tegn. Han helbreder syke, han driver ut vonde ånder, han forkynner evangeliet. Og det samme befaler han sine læresvenner å gjøre. Gå ut og forkynne evangeliet, helbred syke, driv ut onde ånder.
Men det er et veldig interessant aspekt ved Guds ord, som vi også må ta med oss i denne sammenheng. Det er av og til vi hører at mennesket sier Jesus helbreder alle syke. Det er nok en sannhet med visse modifikasjoner. Det er helt sant at i nordområdet, nord om Genesaretskjøden, der gjorde han de største og mektigste tegn. Og det står i Kapernaum, Betsaida og Korasin, så helbreder han alle syke. Men det vi kanskje ikke like mye understreker, det er Jesu dom over disse områdene, der han nettopp helbreder alle syke. Leser vi Matteus 11 og Lukas 10, så får vi et avsnitt med tunge domsord over disse områdene. For Jesus sier, hadde disse under og tegn, disse mektige gjerninger, vært gjort i Tyros og Sidon, eller Sodoma og Gomorra, så hadde de vendt om og kommet til tro på Jesus. Det skjedde ikke i Kapernaum, Betsaida og Korasin. Og Jesus sier at det skal gå Sodoma og Gomorra bedre på dommens dag enn disse områdene. Og det forteller oss ikke at vi skal slutte å be om helbredelse, men det forteller oss at helbredelse er ikke et mål i seg selv. Når Gud griper inn i et menneske sitt liv med legedom, så har han et større mål, et viktigere mål. Og det er at den som opplever Guds velsignelse, Guds godhet på denne måten, skal komme til tro på Jesus Kristus, få sin tro styrka og modnast i nåde og kjennskap til Jesus Kristus. Det er et viktig aspekt som jeg synes vi skal få lov til å ta fram og si at vi ser i Guds ord. Jesus gjorde ikke forskjell på om de var trodde før de kom, han helbredet alle. Om de trodde på han eller ikke, men han lengta inderlig etter at den som fikk oppleve hans velsignelse, hans godhet, skulle komme til tro på han. Når det ikke skjer, så er det et nederlag for Guds rike. Det vi skal få lov til å si til hverandre, og det som jeg har lyst til å formidle veldig sterkt i denne korte preik, det er at du skal ha stor frimodighet til å be for syke. For Gud er til stede når vi ber, og jeg har til gode å oppleve at mennesker, selv om de er blitt friske eller ikke friske under forbønn, så gjør Gud noe i de menneskene. Og så får vi oppleve at han helbreder noen, og han sier nei til noen, og vi kan ikke, og vi skal ikke forklare hvorfor Gud ikke svarer på samme måte hver gang. Men mitt vitnesbyrd og min erfaring sier at jeg har fått lov til å sitte ned med mennesker som har vært gjennom tunge ting i livet, som ikke er blitt lekt, og lytte til deres vitnesbyrd. Og da skjønner jeg også at Gud har en vei gjennom det som er tungt, det som er mørkt. De har kommet ut i et annet perspektiv med tanke på Gud. Du kan høre deres bønner, du kan høre deres måte å snakke om Gud på. Gud har likevel gjort noe i deres hjerte og sinn. Så ha frimodighet til å be for syke. Gjør det. Vær ikke redd, men samtidig vær også ydmyk når Gud ikke svarer som vi vil. Tør å stå sammen med de menneskene og si, jeg heller forstår ikke hvorfor Gud ikke svarer. Og prøv ikke å forklare hvorfor Gud ikke svarer. Det blir en sak mellom den personen og Gud, som Gud har all makt til å lede inn i en annen og dypere forståelse. Det er noe med de skatter som Gud bare kan gi i mørket. Så lykke til, og vær frimodig i Jesu navn. Vi prekes.